Hvilken seil eller krise lærte deg den beste leksen? Du legger aldri igjen med lesning. Noen ganger når jeg ikke lærer åpent. Hvordan klarer du å holde denne livet etter så lang tid? Nysgjerrighet det noe blindvarme? Ellers må mange prosjekter fortsatt rapporteres. Jeg tror at hvis du ikke går til deg med lidenskap, kan det overvelde deg. Aurora snakker. Velkommen til Aurora Talks, den menneskelige protokollen, en Matti-kraft-serie. Denne sesongen fokuserer på hvordan beslutninger tas og lederskap dyrkes når endring akselererer og teknologi omdefinerer spillet. Rolige samtaler, ekte erfaring og et menneskelig perspektiv på hvordan vi bygger og hvordan vi jobber. Ekte opplevelse. Ekte samtale. Jorge Mansur den typen profesjonell som kan forhindre at systemet eksploderer med bare en kopp kaffe. Med 2 kopper kaffe forvandler han datakaos til ren harmoni. Med 3 redder det direkte sjelen din, og til og med djevelen skylder det tjenester. En programvaretrollmann, mentor og venn. Jorge, velkommen. Velkommen, Eia. Hei, Guido, hvordan han er? Greit, første kapittel, Jorge. Dette kapitlet heter Forvandle eller dø. Ledere i AI-æren. Ingenting, Norge. Jeg skal bryte isen. La oss se hvordan dette skjer. Jeg har et par spørsmål til den første podcasten. La oss starte med noen forberedte spørsmål. La oss se hva jeg skoer. Jeg fortsetter å fascinere deg med den konstante endringen innen teknologi selv i dag. Wow, for et dypt spørsmål på tidspunkt. Jeg skal oppsummere deg i hva som er mulig å gjøre. Hva som er mulig, ja. Greit. Hva er mulig? Æsj. Hvordan holder man det i liv, la oss si, etter så lang tid? Det gjør meg litt nysgjerrig, la oss si. Jeg mener, du har vært involvert i mange prosjekter i mange år, og i dette? Hva holder deg gående innen informatikk? Lidenskap. Jeg tror at hvis du ikke tar det som en lidenskap, kan det overvelde deg. Som med alt annet i livet, tror jeg du må bruke hjertet ditt, kjærligheten din, ønsket ditt, og all den lidenskapen som motiverer deg til å lære noe. Noe du må like, og som du kanskje ikke liker i starten, og så rammer livet deg inn på visse steder, der du lærer å elske deg. Til syvende og sist tror jeg lidenskap er et nøkkelelement, og hvis det er litt kall involvert, tror jeg vi er til stede i alt dette. Ja, det kan også være et yrke. Du, som har sett så mange moter og teknologier komme og gå, hva var øyeblikket da du sa ja til dette? Endrer det skillet? Ville. Ja, selvfølgelig. Jeg vil si at implementeringen som skaperen av WhatsApp gjorde, da han tenkte på det verktøyet og brukte det, virker for meg som om den skapte et vendepunkt, et før- og et etter-tema. I måten man kommuniserer da. I hvordan man, skal vi si, får mest mulig ut av et teknologisk verktøy på mange forskjellige måter. Og det andre, som er mye nyere, var da hele temaet med kunstig intelligens ble allemannseie. Litt slik vi kjenner det nå, hvor det gikk fra å være på et veldig akademisk nivå til å bli mye mer tilgjengelig for folk flest. Og jeg tror vi alle har følt oss litt sånn med KI, ikke sant?
Der vi for mange år siden hørte at AI var rare, vitenskapelige ting, maskinlæring, den slags. Det slutter vel ikke å være, men nå virker det mer naturlig eller enklere, tilgjengelig for alle, det er helt sikkert. Ja, helt klart. Og jeg tror faktisk det kommer til å bli stadig mer og mer brukervennlig for alle sammen. På veldig kort tid, synes det for deg. Hvordan klarer du å opprettholde nysgjerrigheten innen databehandling etter så mange år? Jeg mener, iblant hører jeg folk si, ja, jeg skulle gjerne blitt bøddel, eller jeg skulle gjerne slutta med IT. Hvordan opprettholder du nysgjerrigheten din? Du har vært der så lenge, med prosjekter og år bak deg. Jeg tror det første som trengs er å ikke miste lidenskapen. Og etter å ha funnet noen retningslinjer innenfor den teknologiske verden, der man føler seg litt mer komfortabel. For eksempel, kanskje i konteksten av bruk av et programmeringscase, valg av en bestemt type programmering, nisje, verktøy eller språk, er den menneskelige faktoren alltid uendelig for meg, som lar en vokse og hjelper andre å vokse. Det er sånn teknologi, uansett hvor vanskelig det måtte være, jeg kan ikke oppnå det uten den menneskelige faktoren. Jeg tror den delen bidrar til å tilføre lidenskap, til å gjøre den andre personen nysgjerrig, og til at du blir med på den nysgjerrigheten. Og vel, å jobbe litt mer med det fra det menneskelige området. Men lidenskap og kall også, det ordet, du liker det. Jeg tror det utgjør en forskjell. Kallingen, jeg tror at kall er et ord som jeg synes det er litt skummelt, fordi man noen ganger forbinder kall med ting som varighet og gi, la oss si, sin sjel og kropp. Men det er ikke helt sånn. Det er mer dette enn noe annet. Det handler om å legge litt lidenskap i egget. Søl deg. Kallet er å føle. Vi kan ikke gå imot dette. Det er en del av naturen. Vel, mange ledere føler at AI truer dem. Hva vil du sagt til dem for å få dem til å se noe som en alliert? Hva vil jeg sagt til ham henne? Det virker for meg at vi må prøve å ha en funksjonell forståelse av ideen, og ikke se den som en trussel, uansett hvor skremmende eller kompleks det noen ganger kan være å forstå. Jeg tror at du trenger ikke å bli programmerer for å forstå ideen. Vi må ha en mer menneskesentrert tilnærming. Dette krever en læringsprosess. Noen ganger ikke på et dypt nivå, men på et funksjonelt nivå, for å vite hvor vi skal anvende den. Og i den mer spesifikke tilnærmingen, å kunne ta avgjørelser som fører til et bedre sted, eller det bit man har som mål. Jeg ser dem ikke. Hvorfor skal jeg tro en leder? Jeg klarer dessverre ikke å se det du snakker om akkurat nå. Jeg synes ikke det burde være en trussel. Jeg mener han burde være en alliert på forskjellige nivåer. Alt i alt blir dette totalt. Ofte når vi snakker om digital transformasjon, tenker alle på verktøy, men man snakker alltid om mennesker i stedet for verktøy. Hva skal til for at en digital transformasjon virkelig skal skje? Jeg tror det er en bevissthet om behovet for forvandling. Jeg mener at organisasjonen eller bedriften der en digital transformasjon skal implementeres, må ta det som en del av organisasjonens DNA. Hvis du ikke gjør det til ditt eget, hvis du ikke kunne forvandle det. Fordi du... Forstå, som i gamle dager da vi snakket om kvalitetsstandarder. Hvis ikke lederen tar avgjørelsen om å endre seg. Vi innser ikke at vi trenger å forandre oss.
Endringene vil være overfladiske, små, ikke grunnleggende. Dette strukturelle endringer, selv om man ikke tror det. De begynner å endre strukturen, måten ting gjøres på. Fullstendig. Hei, og ja, jeg holder meg til det. Helt enig. Men tror du lederskap i dag måles mer til hva du vet, eller hva du gjør med? Slik at andre kan være. En balanse. Det er svært viktig å oppmuntre andre til kontinuerlig læring, fordi den læringen også gir oss næring. På grunn av menneskets natur kan man ikke vite alt, og andre kan ha visse ferdigheter, eller erfaringer innen visse felt som du ikke har, og som gjør det lettere for deg å lære. Jeg tror den delen av å være mye mer menneskelig og empatisk, å fremme denne kulturen med konstant læring blant alle, ikke bare noen få, men alle. Jeg sier det slik, som et sitat. Gunnar, jeg liker det. For eksempel, når føler du at et selskap er klart for endring? Hvilke signaler gir folk det? Og det er flere tegn. Det er ikke så lett å drive den digitale transformasjonsprosessen. Noen ganger må man rive ned murer som er kulturelle eller ideologiske, som dinosaurer her. Flytt dinosaurer. Jeg tar også den frasen. Flytt dinosaurene. Det er ikke lett. Det krever tålmodighet. Det krever noen ganger evangeliseringsprosesser, forklaring og forklaring på nytt til det er forstått. For et ord, ikke sant? Og i dag, hvis vi ikke har det, la oss si, helt bak oss, i dag finnes det allerede selskaper som ikke har ledere dedikert til evangelisering. Endringer i etterkant er veldig dyre. Ja, de blir mye mer komplekse. Fordi det også er en forandring. Det er en motstand, ikke en menneskelig forandring. Hva gjør jeg det? Generelt sett, når man husker at systemene noen ganger viste motvilje mot å ta i bruk en ny måte å jobbe, organisere, ordne, legge inn data og innhente data på. Det er det samme fra mitt ydmyke synspunkt brakt inn i nåtida med guiden. På et tidspunkt vil mennesker gjøre motstand. Du kan se det som en trussel. Vi har gjort motstand mange ganger. Vi har allerede gjort motstand, eller ikke forlat komfortsonen sin. Fordi visse prosesser allerede kan være godt smurt når det gjelder timing, metoder eller noe annet. Så det er allerede en motstand. Jeg vet ikke, det virker som om på et tidspunkt. Noen ganger kommer det innenfra organisasjonen, og noen ganger innser du det ikke mens du er i organisasjonen, men menneskene selv ber om det på en eller annen måte. Og du må være oppmerksom på disse små tegnene for å kunne ha den kulturelle tilnærmingen til transformasjon. Ja, vi snakket jo litt om disse store dinosaurene og transformasjonene. Det viktigste er å ha endringsagenter, folk som tenker annerledes, ikke sant? Og hvordan går det med dagens ledere? Jeg mener, for eksempel, tror du IEX er ansvarlig for mangelen på strategisk visjon, eller mangelen på empati hos lederne? Hvordan ser du på de tingene? Det er tumla. Slik jeg ser det, fra mitt ståsted, avslører det veldig ofte en tydelig mangel på empati. Fordi noen ganger er også noen lederes posisjon komfortabel, og den forbindelsen med resten går tapt, og de forblir bare i lederposisjonen. Fra det vi pleide å kjenne som den gamle, elskede sjefen, men vel, jeg tror at akkurat på det spesifikke tidspunktet burde de overhodet ikke føle seg hverken true eller usikre på noen som helst måte. Tvert imot burde de heller aktivt forsøke å styrke sin egen medfølelse og empati overfor andre.
Jeg tror personlig at dette markerer et viktig vendepunkt. Det utgjør en forskjell. Greit, ja, absolutt, absolutt. Hvor sterk og hvor hard mangelen på empati er på alle nivåer. Jeg merker det veldig godt. Det er mange år siden jeg har vært der, i Argentina, og på veien er mangelen på empati noe jeg legger merke til. Jeg vet ikke om det har med Europa å gjøre, med generasjoner, eller kanskje det er fordi du ser ting annerledes, fordi du er gammel, så du begynner å se ting du ikke så før. Nei, jeg vet ikke. Men jeg føler at mangel på empati er en vanlig faktor jeg ser. Går litt videre inn i AI og mentalitet. Hvilke nye ferdigheter bør team dyrke for å jobbe med AI uten å miste sin menneskelighet? Vel, for meg er nøkkelen til pasningsevne. Tilpass deg uansett lov. Det er et spørsmål om overlevelse. På et profesjonelt nivå, selvsagt, på lagnivå. Jeg tror at når maskiner eller algoritmer tar over oppgaver, og automatisering av prosesser, jeg tror at aspekter som kreativitet, effektiv kommunikasjon og til og med kompleks problemløsning blir mer verdifulle enn noensinne. Jeg tror det er et punkt der fagfolk må holde seg oppdatert, lære hvordan de kan finne større muligheter innenfor disse fra de lengene, fordi de andre tingene læres på en måte, men det virker som om uten det jeg nettopp mente, kreativitet, effektiv kommunikasjon og evnen til å løse komplekse problemer. Resten handler rett og slett om å lære noe, bli kjent med det og bruke timer på det. Hvilken slags lagstyrke kan du dyrke hvis du ikke har disse verdiene? Eller de retningslinjene? Med andre ord, vi er tilbake. Til verdier, til kultur, ikke sant? For meg er grunnlaget alltid mennesker. Det er som en hammer. En skulptør kan bruke den, en slakter kan bruke den til å banke en panert kotelett, en smekker kan bruke den. Ulike måter å bruke det samme verktøyet på. Vel, dette leder til neste spørsmål, som er knyttet til du, som alltid har hatt et humanistisk syn på teknologi. Hvordan opprettholder vi det i algoritmenes tidsalder? Emosjonell intelligens. Hvor Facebook eller Google, eller hvordan TikTok eller Insta-algoritmen ser deg. De holder deg oppdatert, og vi følger liksom med på disse algoritmene. Hvordan klarer vi å opprettholde oss selv i denne tida? Emosjonell intelligens, verdier, vi kommer tilbake til det samme. Empati, de har alle vært i andre sko en gang, og forstå det. Problemet er at dette ofte krasjer med egoet vårt, og det er ikke lett. Eller noen ganger er det ikke mulig. Nei, her er det ingen som feller noen moralsk dom eller dømmer noen, men noen ganger går det bare ikke. Enten har man ikke verktøyene, eller så vet man ikke hvordan. Så jeg tror at aspektene ved emosjonell intelligens og samarbeid er uunnværlige. Og selvsagt vender vi tilbake til menneskelige verdier. Og til syvende og sist er vi alle mennesker. Så det er vårt tverrgående tema. Utover ethvert arbeidsteam. Og sier, jeg trodde du skulle spørre meg. Nei, det er greit, jeg skal ikke avbryte. Vel, følge litt med, ikke sant? Med bare den siste biten, den siste etappen, når vi slutten. Kultur, læring og fremtida. La oss snakke litt om det. Dale. Vel, jeg tror det hovedsakelig handler om å legge igjen et litt inspirerende budskap, ikke sant? Om menneskers rolle i innovasjon. Hvis du kunne lære bare én ting til neste generasjon i Norge, og hvordan ville den neste generasjonen av programmerere eller gründere være?
Jeg ville fortalt deg at de tror vi alle har vært der på et tidspunkt, i en lignende situasjon. At de stopper opp i det øyeblikket og er tålmodige. At de lærer litt mer om solidaritet, og at de er mer empatiske overfor andre. Fordi på en eller annen måte, når man begynner å jobbe i forskjellige team og på forskjellige prosjekter, enten de er teknologiske eller ikke, lærer man også at det ene er det andre. Det som skjer med meg i dag, kan skje med noen andre, eller omvendt. Så lær deg å stoppe ballen et øyeblikk i denne teknologiske virvelvinden. Se på den andre hvis du har råd, og hjelpe ham, og hvis ikke, å være tålmodig med ham. Fordi vi alle går gjennom den prosessen på et tidspunkt. Og kanskje vi var heldige, og noen fulgte oss på turen vår, og kanskje ikke. Så la oss være litt mer rasjonelle og empatiske. Når du sier dette, strømmer det på med mange minner. Prosjekter vi har vært i sammen, vi har jobbet sammen, og vel, la oss se, empati, la oss se. Å sette seg en andre sted, hjelpe til vel så mye annet, ikke sant? Og pakt. Jeg synes det du sier er veldig tydelig. Hør her, hva skulle du ønske du så annerledes i bedrifter? Jeg vet ikke, her 10 år fremover? Et litt dypere blikk på mennesket som en integrert del av en bedrift, av en organisasjon. Enten Om liksom, som, la oss si, som når vi snakker om verdier, kultur og så videre i dag, men uten noe ståhøy i handling, med formål. Det er som om disse verdiene er en refleksjon av handlingen, ikke selve verdien, og så får vi se om handlingene dukker opp. Nettopp, veldig godt beskrevet. Og hva betyr det for deg å forvandle deg uten å miste sjelen din? Å tilegne seg en ny kunnskap er selvsagt en svært menneskelig ting. Noen motsetter seg det, tydeligvis ikke sagt. Men jeg tror vi har lært siden vi ble født, og jeg tror det er nettopp den ervervede kunnskapen som holder oss oppe. Menneskeheten. I noen tilfeller finnes det unntak, men vel, i de aller fleste tilfeller holdes vi oppe av den ufullkomne, autentiske menneskeligheten som lar oss fortsette å opprettholde verdiene man ble oppdratt med, lærte med eller gjentar, rett og slett fordi det virket riktig for en. Jeg tror det er det å innpode disse verdiene i andre også, og gjenta en syklus. Og ikke bli blendet av noe, greit det er der. Vel, for å være helt ærlig, teknologi er bare et annet verktøy, Gino. Det er i vår tjeneste. Vi er unike. Hver for seg. Så jeg tror det er der jeg ville kommet. det viser verdien av hvor unike vi er, fordi AI, uansett hvor mye det kan virke, løser så mange ting. Ikke i dag. Det krever det ekte ved mennesket, som er kreativitet. Riktig. Vel, litt av hvert. En blanding av spørsmål, Jorge. Kjør på. Vi tar det som pingpong, eller hvis du vil utdype, så bare kjør på. Hva var det sprøste prosjektet du ble med på, og hvordan endte det? Det har vært flere. La oss velge ett. Det verste. Ærlig, jeg vet ikke om det var det verste, det mest skandaløse, eller det som... Det har jeg lært det mest av. Ok. Jeg var gruppe Honova i utviklingen av en programvare for helse, miljø og sikkerhet som vi lagde. Men som, vel, etter 4 års arbeid aldri helt så dagens lys slik vi hadde ønsket, på grunn av eksterne forhold, typisk for vår argentinske virkelighet. Hva lærte jeg av det? Hvilken lærdom ga det prosjektet meg? Mange på det menneskelige kan.
andre på det teknologiske planet. Teknologisk sett lærte det meg at det noen ganger ikke er nok å være innovativ. At det ofte er bedre å bygge videre på en idé og forbedre den. Og at ikke alt som er banebrytende og avansert i et gitt øyeblikk, er en garantert suksess. Det er det jeg satt igjen med som lærdom fra dette prosjektet. På det personlige plan. Det er bra, ikke sant? Fordi man leter alltid etter enhjørninger. Kanskje er ikke enhjørningen nødvendigvis Exakt. det man bør lete etter, og i hvert fall ikke i læringsprosessen. Kanskje enhjørninga dukker opp til slutt, og vi alle blir glade for det, selvfølgelig. Sikkert, hvis det gir penger og er like imponerende som en enhjørning, så er det utmerket. Men læringen, og det er jo det vi i bunn og grunn går gjennom i vår yrkeserfaring, karrieren er læring. Og ofte kan det ligge mye verdi i å lære å gjøre det noen andre allerede har gjort. Exakt. Og noen ganger er ikke tida inne. Man er forut for mørket, da. Også det. Og det blir ikke akseptert, ikke forstått, ikke begrepet, man liker det ikke, og vel. Helt enig. Hvor mange prosjekter har blitt lansert før tida? Vi, Jorge og selv. Ja, Husker du Noda Professional? også forut for Forut for sin tid, helt klart. forut for ideen om det som skulle bli LinkedIn. Ja, Da man i bøkene fremdeles snakker om nettverksarbeid i organisasjoner, snakker vi allerede om profesjonelle som jobbet i nettverk. Bla, bla, bla. Sannheten er at det var en kjempejobb. Vel, la oss ta neste. Hvilken feil eller krise ga deg den beste lærdommen? hvilken feil eller krise? La oss se. Alle gir en lærdom. Alle gir en lærdom. Noen ganger ser vi dem ikke. Og noen ganger ser vi dem ringe etterpå. Helt svart. Det er så mange. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare. Alle har lært meg noe. Ja, ja. Jeg tror at det selskapet som jobber med kunstig intelligens faktisk ga meg en veldig god og verdifull lærdom, noe jeg virkelig setter pris på og kommer til å huske videre. En veldig god lærdom. Ok. I tider med endring fører ikke alle kamper til seier, Helt sant. men erfaringen er verdt det. Exakt. Man må utnytte alt. Både suksess og fiasko. Vel, hvis du måtte starte fra null, hvor ville det begynt? Jeg er vel begynt som en vanlig dag. Med den samme lidenskapen. Jeg ville prøvd å finne gode team. Jeg har vært heldig og jobbet med flinke fagfolk, flinke studenter og flinke selvlærte. Jeg ville alltid prøvd å starte på nytt med et veldig godt team ved min side. Ok, teamet er helt avgjørende. Ja, alene. Jeg tror ikke dette er en vei man bør gå alene. Jeg vil si ikke bare når det gjelder ens eget team, kanskje, i et prosjekt, men et tverrfaglig team. Med andre selskaper, andre fagfolk, konstant samhandling. For det du vet om KI i dag, vet du ikke om lingvistikk. Det du vet om teknologi på utviklingsnivå, kjenner du kanskje ikke til på infrastrukturnivå. Altså, i dag tvinges man til å koble seg mer på andre. Derfor er det menneskelige biten det grunnleggende fundamentet for meg. Men jeg ville starta fra null med et godt team. Ja, helt enig. For en av tingene jeg har sett i det siste, er at det stemmer at man ikke fokuserer så mye på det tverrfaglige, ikke sant? Det jeg ser i utvikling noen ganger, er at man blir mer lukket, mer innadvendt. Så man tenker ikke på å si, hør her, la oss snakke med juridisk og koble oss på dem for å spørre om detaljer, for å søke det tverrfaglige, ikke sant?
Samhandle litt mer med alle deltakerne, utover våre utviklerkolleger, som det også noen ganger kan være vanskelig å få kontakt med. Men enda mer alvorlig, og jeg tror jeg har sett i det siste, når vi noen ganger ikke klarer å få kontakt med andre selskap, og verdien av å koble seg til andre selskaper, få friske ideer, enten det er i sammenheng med en, jeg vet ikke, en teambuilding, eller et hackathon, eller hvilket som helst arrangement du holder på med. Jeg tror det å ikke kunne få kontakt med folk er et problem. Det er et problem å ikke kunne koble seg på, ikke få friske innspill fra andre kollegaer. Helt klart. Jeg skal si det til deg med ett ord. Utlufting, fra å ventilere utlufting, som man sier i industrien, å lufte ut gassene, ventilere gassene. Vel, ideen er nettopp å få frisket opp hodet i den synergien med andre fagfolk, med andre selskaper. Hva er Helt enig. enig i det du sa, Givo? Ok, Jorge. Her er et lite spørsmål til. Hvilken bok, setning eller mentor har preget deg mest? En setning som kommer fra Østen, som Eller mentor, eller noen, eller en kollega, jeg vet ikke. Det er bare noe å si. Hva føler du etterlot det sporet i deg? La oss si et positivt spor basert på kunnskap, viten. setningen jeg vil si, er enkelt liv, høye tanker. Enkel, men veldig dritt. De høye tankene når det gjelder det vi snakket om, det som har å gjøre med empati med den andre, med betydningen av de virkelige tingene i livet, og det enkle livet. Å gå ut over seg selv. Riktig. Og det enkle livet er et ukomplisert liv. Som ikke handler om fattigdom, men om å gjøre selve livet enkelt. Å gå for det enkle vinner. Det preger meg mye. Jeg synes det var veldig dypt, og det endrer perspektivet mitt på enkelte ting. I dette øyeblikket, i det minste. Mentor. Det var så mange lærere som fulgte prosessene. Jeg lærte av så mange mennesker at jeg ikke kunne nevne en spesielt. Med deg gikk vi en veldig viktig vei. Jeg lærte utrolig mye. Du er en som har satt spor etter deg i mange ting. Og som deg er det mange flere som hver i sin tid og med sin reise har lært meg noe. Så jeg ser på alle på dette punktet som mentorer også, fordi de hjalp meg å vokse, de satte spor, jeg lærte. Jeg kunne ikke satt noen i bås i dag. Jeg vet ikke om jeg svarer på spørsmålet ditt, eller om åpner den her. Ja, selvfølgelig. Og dessuten tror jeg at man i livet møter så mange lærere og så mange mennesker som lærer bort, ikke sant? Og ikke nødvendigvis eldre. Det er folk som er yngre enn en selv, på min alder, eldre, det er alt mulig. Akkurat. Og nei, jeg tror det er mange minner og mange mennesker som det var verdt å bli kjent med. Hvis du måtte oppsummere din livs- og arbeidsfilosofi i én setning, hva ville det vært? Mate, kaffe, begge deler for å overleve det meste teknologiske bølgen. Begge deler, mate og kaffe, helt uunnværlige. Og mer enn en setning, 3 ord. Empati, utholdenhet og iherdighet. Det høres bra ut. Kjempebra. Vel, Jorge, tusen takk. Alltid en glede å snakke med deg. Noen som ikke bare forstår teknologi, men også mennesker, folk, hvordan man er empatisk. Ikke sant? Og det ser man faktisk veldig sjelden noen ganger. Som vi snakket om, og det har vært gull i disse tider. Vel, takk til deg, Geido, og til deg.
Vi holder kontakten. Send deg en klem. Takk for tida din. Ha det bra. Ha det bra. Dette er The Human Protocol, den første sesongen av Aura Talks. Et rom der teknologien blir menneskelig igjen. Aurora Talks. Av Matekraft.